Studiespesialisering i Bø er kjent for stor faglig bredde, mange spennende fag og fagkombinasjoner. Jeg valgte Bø videregående skole fordi skolen er tilbud om full fordypning i realfag, og det var viktig for meg å vite at jeg kunne få spesiell studiekompetanse i forhold til det jeg tenkte meg etter at jeg er ferdig her. Går du på studiespesialisering, har du et godt utgangspunkt for videre studier på universitet og høyskole. Bø har alle fag du trenger, uansett hvilke studieplaner du måtte ha senere i livet. Elever på studiespesialisering må tilegne seg teoretisk kunnskap, men fagene har også praktiske vinklinger og stiller krav til ulike typer praktiske ferdigheter. Faglige, dyktige lærere bidrar til gode resultater. Du trenger ikke ha en spesialidrett for å velge idrettslinja, men glad i fysisk aktivitet, det bør du være. Jeg valgte idrettsfag for å kombinere idrett med utdanning. Idrettsfag i Bø har et bredt tilbud for alle med høy kvalitet, og du vil ikke angre på om du begynner her. Undervisningen gis både i klasserommet og på skolens ulike idrettsarenaer, i tillegg til ekskursjoner både her hjemme og utenlands. Opplæring innenfor idrettsfag gir deg blant annet kunnskap om kroppens muligheter og begrensninger. Engasjerte og dyktige lærere følger deg både som elev og idrettsutøver, med tanke på best mulig prestasjonsutvikling. Etter 3 år i Bø står muligheten åpen for videre studier på universitet og høyskole.